John motherfucking Wick, motherfucker! John Wick, chapter 3, Parabellum. John Wick 3, Parabellum, regissert nok en gang av Chad Stahelski, skrivet av Derek Kolstad, Shay Hatton, Chris Collins og Mark Abrams, med Keanu Reeves, Halle Berry, Lawrence Fishburne, Ian McShane, Lance Reddick, Mark Dacascos, enda flere. Vi fortsetter pretty much der vi slapp i chapter 2. Jeg har aldri lagt skjul på at jeg elsker John Wick-franchisen. John Wick kom som en frelser i shaky cam-tider. Så syns jeg at film nummer 3 holder tritt med de første to. Det føles fortsatt som John Wick. Den visuelle stilen, stemninga er der. John Wick-universet utvides ytterligere, og jeg syns det vi får se passer fint inn. De har virkelig lykkes med å gjøre John Wick-universet unikt, syns jeg. Det meste er, som jeg vil kalle på fagspråket, kult. Så vidt noe med John Wicks fortid vi får vite her som jeg egentlig ikke hadde trengt å vite, men hei, det er meg. Jeg liker litt mystikk. Historien tar noen kule, litt uventa vendinger, som jeg likte godt. Nå hadde jeg ikke gjort noen ting for å vite noe særlig om filmen. Har vel ikke sett nesten noe klipp, faktisk, fordi jeg ville være fresh. Jeg liker hvordan historien utfolder seg, egentlig i trilogien generelt. Det virker som de har hatt hvert fall litt plan fra starten. Men er det noe action, da? Nja, ja, så klart er det det! Det er masse action, og det er kul action! Det er håndkamp, skytekamp, knivkamp, sverdkamp, hestekamp. Med mer. Vi får fortsatt den oversiktlige, gjennomkoreograferte, fintuna actionen vi har lært å forvente fra John Wick. Og stuntarbeidet er helt fantastisk. Og blandinga med hva som er CGI, hva som er stunt, absolutt alt sånt er bare helt thumbs up! Nå må det bli en Oscar-statuett for beste stunt. Det må de jobbe inn i Oscaren nå. Det er helt horribelt at det ikke har vært. Og treninga de går igjennom før actionfilmen her, skulle vært obligatorisk før actionfilminnspillinger. Vi får et par lengre scener med headshot-bonanza, men de beste scenene syns jeg er de med håndkamp og de som pløyer litt ny mark. Jeg syns de får til å heve det ytterligere et hakk. Og dessuten, der det ikke egentlig er heva et hakk, er det fortsatt så underholdende å se på at det er helt greit. Jeg smilte masse for meg sjøl under filmen. Det er faktisk såpass mange kule enkeltting at du mister litt tellinga. Det er nesten litt overveldende. Det er én scene som er sånn og det er flere scener som er sånn Og så var det én scene som var sånn litt uoversiktlig. Jeg syns liksom ikke han satt helt. Og så viste det seg at det var det en grunn til. Og sånne småting som det er godt gjort, og det hever John Wick over mye annet. Hvis det er noe du reagerer på, så er det som regel en grunn, fordi actionen er liksom litt skreddersydd for å vise hva slags stemning John Wick sjøl er i. Jeg tror forresten at det er vesentlig mer slåssing, håndgemeng, enn i de to forrige filma, som jeg er veldig glad for jeg elsker kul, brutal slåssing på film. Kanskje den beste bruken av bikkjer ever i en film. Og for så vidt av hester òg. Sjøl om jeg må si jeg er totalmotstander av bruk av dyr i film, fordi de får ikke være de sjøl. Så jeg var ikke så glad for de promobilda med John Wick på en hest og sånn, men det er en ganske liten del av filmen, og det er i hvert fall kult gjort, da. Og jeg regner med at de dyra hadde det bra under innspilling og alt mulig sånn. Det er litt humor her og der, noen tørre kommentarer fra John Wick sjøl. I get it. Jeg likte å se Halle Berry, men jeg likte ikke karakteren hennes helt 100%. Det var et eller annet der som bare ikke Ja, jeg veit ikke helt hvorfor. Men on a side note, at hun er 50 år. Damn, girl! Faktisk bare 2 år eldre enn Keanu Reeves, som òg ser smashing ut. Det var et par ganger at jeg ville kanskje tatt bitte litt andre valg i et par av actionscenene. Score, altså Jeg vipper mellom en 6 og en Nei, selvfølgelig ikke. Jeg vippa mellom en 9-er og en 10-er. Til tider tenkte jeg det her er 10 av 10. Men så ja, nei, det er kanskje mer enn 9 av 10. Jeg må nok lande på en stødig 9 av 10. Så skal du se John Wick 3 på kino? Skal du se en? Altså, hvis du har bare bitte litt til overs for actionfilmer, så vil du sikkert se en. Ok, takk til mine takk til mine patrons. Jeg vet at én her på lista har sett John Wick allerede. JK,
Hallo. Du har nå sett en film fra oss video. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonner. Lik og del og kommenter. Så prates vi.